Miljø er superviktig! Eller er det det? Noen kommuner er jo superflinke til å prioritere miljøtiltak, mens andre kommuner ligger langt bak. Hvordan er det i din kommune? Det er jo kommunen som bestemmer hvordan vi skal sortere og samle inn søppel og avfall, for eksempel. Det er de som passer på drikkevannet vårt. Det er de som bestemmer om man skal bygge parkeringsplasser eller parker. Det er de som bestemmer om bussene skal kjøre på diesel eller biogass, og så videre og så videre. Og hvor mye politikerne prioriterer miljø, det kan du være med å påvirke. Bare se på Ulrik i Fredrikstad. Hei, jeg heter Ulrik og er 11 år. Og jeg bor i Fredrikstad, og jeg er veldig opptatt av klima og miljø. Velkommen til Fredrikstad, og dette her er gågata, kinoen, rådhuset, her er brygga, her er noe kunst. Og dette er plankebæreren, et kjent merke i Fredrikstad. Bak meg er byferja, og det som er bra med den er at den er gratis. Den går ganske ofte, og går gjennom hele sentrum. Det som er fint med ferje er at da slipper man å kjøre bil. Snart så kommer det, har den begynt å jobbe med en elektrisk ferje. Det som blir kanskje det neste målet er jo at alle ferjene blir elektriske. Sykkeltilbudet i Fredrikstad er ganske bra, men kan bli enda bedre. Vi ser her så har vi et sykkelfelt som ikke er litt mer enn en meter stort. Og derfor foretrekker nok mange å ikke bruke det. Fordi at bilene kjører så tett oppi sykkelfeltet. Dermed synes kanskje nok folk at det er ubehagelig å kjøre der. Derfor bør kommunen legge flere sykkelfelt, for det er ikke veldig mye av det. Og de har nødt til å gjøre det større og bedre å sykle på, da. Busstilbudet er ganske bra. Her i sentrum så går det busser hele tiden omtrent. Overalt, ut fra sentrum og ut til forskjellige steder rundt omkring i Fredrikstad. Disse bussene går på biogass, og biogass er fornybar energi og bra for miljøet. Ja, vi er straks fremme. Det er bare rett borti her. Dette her er Q-tips-bukta. Denne bukta her har en sånn spesiell evne til å samle opp mye søppel, og da blant annet Q-tips. Siden Q-tips ofte blir kastet i do, så blir det tatt med bølger inn her, og så samler sivet opp, og så havner det inn her. Her ser vi med en gang. Q-tips, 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 Q-tips. Fire allerede. Det er fordi at det er folk som ikke skjønner at Q-tips og mye annet, blant annet, ikke skal i do. Jeg har arrangert flere ryddeaksjoner. Jeg har vært her en gang før og plukket søppel opp. Da plukket vi ganske mye, men det var ganske mye igjen også. Det er et vanskelig og stort problem, så det blir veldig vanskelig å plukke alt. Men jeg jobber så hardt jeg kan, da. Det skjedde på skolen. Det begynte med i slutten av 3. klasse at læreren min viste en video som handlet om plast. 11 punkter på hvorfor plast var dårlig. Og jeg følte liksom jeg ville gjøre noe med det. Det de bør gjøre er jo å da forby engangsplast. Og det er blant annet Q-tips. Og det skal de også gjøre med engangsbestikk, plasttallerkener, ikke plastkopper. Det synes jeg er veldig dumt. Det skal de i hvert fall gjøre i løpet av 2020, det jeg nevnte først. Men tannpirkere og engangstannpirkere bør jo også bli det, og mye annet engangsplast. Noen som har drukket Pepsi Max. Altså, jeg skjønner godt at det blir vanskelig for dem å kutte ut all plast, fordi det er det produktet i alle produkter omtrent. Det er noen få unntak som har plast. Og dermed blir det en veldig stor og krevende jobb fra dem. Men det minste de kan gjøre er jo sånne ting som egentlig er unødvendig å bruke. Som Q-tips og all annen engangsplast. Det er liksom så teit. Det trenger man ikke. Bedre å ha med sitt eget i vanlig bestikk. Eller et sånt hardplastbestikk som du kan bruke flere ganger. Hvis vi ikke gjør noe, så ser jeg for meg en verden som absolutt ikke ligner i det hele tatt enn vi kjenner til i dag. Bare du går på stranda vil du omtrent vasse i søppel, tenker jeg. Og luften når det gjelder global oppvarming vil jo være forurensa. Verden kommer aldri til å ligne på det den er i dag, hvis vi ikke gjør noe med det. Jeg håper at flere barn blir miljøengasjerte, og alle andre. Og jeg håper at vi kan klare å legge et press på politikerne og dem som har makten i verden.
om at de faktisk må gjøre noe, sånn at de ikke har noe annet valg for dem som skal leve videre nå, og vi som skal leve videre i fremtiden. Din mening er viktig. Bruk stemmeretten din i barnas valg. Nordic Family.